Jeg er hjernen, Tim er musklene. Sammen er vi smart og sterk. Bare se på disse her, liksom. Disse er gull i denne konkurransen. Den styrke du har, er jo den fantastiske posen. Og ikke bare det, men hun har til og med nappet ut hvert eneste individuelle hårstrå av posen sin med en pinsett. Så den er fresh og ready to go.